Hei alle sammen, Henning heter jeg. Velkommen til intervjuserien vår som vi har med AFPT, som heter Verdens sunneste land. For det det som vår store visjon for Norge. Og i dag jeg så heldig at jeg har besøk av en europamester og ungdoms-OL-mester, Grace Bullen. Velkommen til oss. Tusen takk. Du, så hyggelig at du kunne komme. Vi jo så heldige at vi har Grace som en samarbeidspartner av oss i AFPT, så vi støtter henne i den jobben som hun legger ned som idrettsutøver, for at hun skal oppnå store meritter også i fremtiden. Så vi har en bra greie på gang, har vi ikke det? Jo, det er ganske spennende, og jeg liker at jeg får lov til å være med på deres reise som dere får være med på min nå. Ja. Du, hva det som ditt store mål nå? Det største som jeg har på gang nå OL, som skal bli holdt i august neste år. Og vi har OL-kvalifisering, noe som jeg og teamet mitt jobber hardt mot, og det blir spennende. Mm. Bra. Du, kan ikke du fortelle alle de som følger med her litt mer om dette? Hvis det noen som ikke vet hvem Grace Bullen er, kan du fortelle litt om denne her? Idrettsutøveren og personen som du er. Ja. Jeg er 23 år gammel og driver med bryting. Bryter for Fredrikstad og det norske landslaget. Holdt på med det i 19 år, denne måneden faktisk. Så det er en lang periode hvor jeg har vært en god del av brytinga og klubben. Og prøver egentlig å bli på en måte den beste utøveren jeg overhovedet kan, både på brytematta samtidig som utenfor. Og jeg gjør det via treningen, så alt har på en måte lagt opp slik at jeg kan bli den beste utøveren jeg overhovedet kan. Og jeg har fått mange meritter og leter stadig etter mer. Så det betyr da at du var 4 år når du begynte med bryting? Jeg var 4 år da jeg begynte. Ja, hvordan var det, og hvordan var de barneårene og ungdomsårene nå etter hvert junior- og seniorårene da, med bryting? Kan du la oss bli med litt på den reisen du har vært igjennom? Ja, idretten var egentlig mer som en trygg plass for meg å være. Siden jeg begynte på bryting par uker, måneder, rett etter vi kom fra Afrika. Og jeg begynte der for å kunne lære språk og ha et sted å være utenom skolen eller barnehagen som jeg gikk i da. Og det fant seg på en måte, det var et ganske bra sted for meg å kunne finne venner eller bare være sosial uten å måtte være med for mange nye folk hele tiden. Mm. Så et trygt plass var det, og det var det idretten ga meg. Og etter jeg begynte der så har jeg egentlig bare ønsket å dra tilbake, fordi at jeg følte meg så trygg med menneskene som var rundt der. Og etter hvert så begynte jeg å bli god på det jeg drev med. Vi fikk reise mye, og jeg har fått besøke mange steder. Kom inn på landslaget, noe som var utrolig gøy. Men det tok en god stund før jeg skjønte at dette var noe jeg skulle holde på så lenge som jeg har gjort hittil. Ja, de fleste som følger med på AFPT sine flater, de jo veldig interessert i trening. Og de aller fleste av dem er jo også personlige trenere, så jeg tror at mange er interessert i å høre om hvordan du trener. Hvor mye trener du, og trener du styrketrening? Noe som Peter er veldig opptatt av, som på generelt grunnlag. Kan du fortelle litt om treningshverdagen din? Jeg har ganske mange treninger lagt opp. Jeg begynte på ungdomsskolen med å ha 2 treninger om dagen. Minst 4-5 ganger i uka, hvor jeg trener før skole og etter skolen. Det veldig variert. Vi har kondisjon, bryting, mye styrke, og ofte så går alt i ett. Men det som viktig for meg nå, i etterkant, å sette ting i blokk. Så jeg har perioder hvor jeg i 6 uker bare kjører fokus på styrke eller fokus på kondisjon. Men bryting alltid en del av hverdagen min. Mm. Så du trener veldig variert da, med andre ord? Trener veldig variert, ja. Ja. Og så vet jeg at mange av de som følger med er veldig opptatt av knebøy, markløft, pull-ups for eksempel, som Espens store øvelse, som han helt rå i, ikke sant? Du har aldri hørt rykte om det du har. Jeg har hørt mye. Du har hørt mye om det, ja. Det har vi også.
Så nå det sånn at sikkert mange som lurer på hvilke øvelser det du trener veldig mye av? Og har du en øvelse som Espen har, da, som han helt rå i? Har du en sånn øvelse som du har en ekstra kjærlighet for, som du har gode resultater i? Når det kommer til styrke, så jeg veldig glad i olympiske løft. Jeg synes det fascinerende å se på, fascinerende å gjøre. For det krever så mye teknikk, og det at jeg ser resultater har jo også gjort at jeg har lyst til å gjøre, gjøre mye mer av det. Så jeg har jo, jeg trener mye på det, i tillegg til at vi har noen ting som mer bryterelatert. Vi har brupress, som benkpress fra brustilling, som litt turn og litt styrke, som utrolig morsomt, ikke gjør det hjemme. Men det veldig variert for hva jeg gjør, men olympiske løft nok mine favoritt styrkeområder. Ja. Og så har jeg litt sånt litt barnslig PT-spørsmål også, at mange av oss som har trent styrke veldig mange år, vi ser på oss selv som veldig sterke, og i hvert fall oss gutter da, at vi litt sånn, ja, jeg jo godt over 90 kilo, jeg en relativt sterk mann. Hvis vi hadde lagt oss ned på brytemata, du hadde banket meg lett. Hadde du ikke det? Lett hadde det ikke vært, men jeg hadde blitt lei meg hvis jeg ikke hadde klart å ta det. Ikke sant? Ja. Ja. Så det hadde vært moro å prøve. Vi kan ta en brytekamp en annen gang, bare for å teste. Vi får gjøre det. Jeg får nesten ta imot den challengen der da, ikke sant? Så får vi se. Jeg tipper vel at det hadde gått ganske få sekunder før jeg hadde vært nedlagt, for å si det sånn. Men tilbake til dette med Tokyo, som det neste store målet. Hvordan tror du at det kommer til å gå for din del? Jeg har store ambisjoner, store mål, og for meg det viktigste å komme meg dit. Vi er alle på en måte i den samme situasjonen hvor ting ble forskjøvet for oss, og i tillegg til OL så ble kvalifiseringen vår også forskjøvet til neste år. Så hovedmålet mitt for sommer å kvalifisere meg til OL. Gjør jeg det, så det som så utrolig med bryting at vi 16 fra hele verden som kvalifiserer, og det så stor sannsynlighet for hvem som helst av dem til å havne fra første til tredje plass. Så jeg vet at de har et bra team. Vi må bare få det ut i praksis, men vi har store mål om å kunne se flagget vårt reise et eller annet sted, om det første, andre eller tredje plass. Det for året som kommer å vise. Spennende altså. Hvordan feelingen? Hvordan føles? Er du optimistisk med tanke på det store målet? Jeg det. Jeg alltid sånn, ja, spent, åpen, men det sånn alltid gledesfølelse jeg har for brytingen, for jeg elsker å dra på og bryte på så store arrangementer, og det OL det største som kan bli for oss brytere. Så det gleder jeg meg til. Du, litt sånn om tankesett, litt mental trening. Må man være sint for å lykkes i bryting? Du sitter jo her som en 23 år gammel jente, ung og rolig, avbalansert. Men på matta, da må du jo komme frem noen litt andre emosjoner her, eller? Ja, det veldig viktig å ha på en måte den aggressiviteten, men også kontrollert. Man kan også bli blind av å være for sinnet. Ja. Så det viktig å bruke alle de følelsene man har og på en riktig setting. Mm. Og hvis man glad på en riktig måte fordi du gleder deg til å dra dit, så det bra. Du sinnet fordi du ønsker å få ut all kraften du har, så det også bra. Men litt av alt synes jeg veldig bra. Og det det vi trener med, for jeg driver mye med mentaltrening i tillegg. Ja, du gjør det? Mm. Ja. Men spørsmålet kommer fra det at det er jo en kampsport, ikke sant? Og du er jo så mild og virker til å være så snill når du sitter her i, det er jo ikke rart det da, når man sitter her i kosesofaen til AFPT. Men det stykket dit å komme seg på matta og være så nådeløs da, som du må være for å vinne kamper. Det er jo veldig viktig å være nådeløs, for det enten er det jeg eller hun andre på andre siden som går hjem med noe de ikke vil. Så forhåpentligvis, og jeg trener jo hardt for at det ikke skal bli meg som går med skuffelsen fra matta. Mm. Hvordan takler du det å ha litt tøffe dager da, og dra på trening og gjennomføre likevel? For det er jo veldig overførbart til noe som sikkert alle som er glad i å trene kan kjenne på, at det er ikke hver dag man har lyst. Nei, det
det är många dagar som jag det är några dagar jag har haft så nu, men man ska också fokusera på målen sina. För mig så är det jag har skrivit ner målen. Jag har gått igenom dem otroligt många gånger i huvudet och vita att det jag gör idag är mycket har en väldigt stor har mycket att se si på det, i det stora bilden. Det hjälper mig att kunna hålla fokuset, även om man har en dålig dag så kan alltid nästa bli bättre. Så det hjälper hela tiden att kunna tänka också i det stora bilden istället för bara de enkla dagarna som kan vara lite tråkigare än de andra. Mental träning nämnde du. Hur jobbar du aktivt med mental träning? Du var lite inne på det nu, men är det flera element av mental träning som du tror folk som ser på det kan dra nytta av och se överföringsvärden in i sina liv på det? Mig så har det varit jag brukar väldigt mycket de människor som jag har runt mig innan teamet med tränare, mentaltränare som jag får hjälp av både då blir det på Olympiatoppen och diverse. Jag är alltid på söken efter jakt på att finna folk som har haft sina successer och hur har de kommit sig dit och så vet jag att jag kan dra väldigt mycket från mitt liv och min erfaring. Opp gjennom årene, så det har hjulpet meg mye å kunne holde fokus med de store tingene jeg ønsker å gjøre i livet. Mm. AFPT er jo en kunnskapsbank, rett og slett, som hele tiden utvikler seg for å bli bedre og bedre. Og vi er jo så lidenskapelig opptatt av det å dele kunnskap og formidle kunnskap til alle personlige trenere som har lyst til å lære mer rundt omkring. Hvordan er det for deg? Er det sånn at du tilegner ny kunnskap når det kommer til trening, eller er det sånn at du er ferdig utlært, liksom? Jeg er ikke ferdig utlært. Det er alltid noe jeg kan lære, uansett om det er fra folk som sier ting du ikke helt er enig i, så, eller feiler for noe, så vet du okay, hvordan var det de feilet, så kan du lære av det også. Og det å være søken hjelper veldig mye å utvikle en selv, og det kan alle ha nytte av. Vi i AFPT vi har jo innledet et samarbeid med Grace Bullen for en tid tilbake. Hun var jo på AFPT-dagen her tidligere, hadde et foredrag, og vi forlenger jo dette samarbeidet fordi at vi har lyst til å støtte idrettsutøvere som virkelig trenger det. For du driver jo ikke med akkurat med en idrett som er ja, som gjør deg rik, det kan man vel ikke si. Så det å ha riktig samarbeidspartner, det er jo viktig for deg også, ikke sant? Kan du si et par ord om samarbeidet med AFPT og ja? Det betyr veldig mye for meg at jeg har mennesker som ser mine mål og ønsker å være en del av det. Samtidig som jeg ser viktigheten av arbeidet dere gjør her, og jeg synes det er utrolig viktig å få mennesker på å se det på samme måte. Jeg er utrolig takknemlig for at noen ønsker å være med meg og støtte meg gjennom... Jeg har ikke valgt den riktige idretten når det kommer til lommeboka. Mm. Så bare det at jeg får hjelp til det betyr utrolig mye, i tillegg til at dere har så mye jeg kan lære fra dere. Og det kommer jeg virkelig til å bruke fremover. Det setter vi enorm pris på. Tusen takk. Også er det sånn at i AFPT så er vi veldig samfunnsengasjerte, og dere kjenner jo alle til barnehageprosjektet som vi har gående, men samfunnsengasjement, det kan være så mye mer, og det å støtte idrettsutøvere som virkelig trenger de satsingen sin, det er viktig for oss. Derfor støtter vi Grace Bullen, og vi støtter også Olav Tufte, blant annet. Med det sagt så tror jeg at vi skal si tusen takk for at du ville komme til oss. Vi skal spille inn en podcast-episode Ovi, så når den blir lagt ut, så kan dere høre på Espen, som er vår dyktige vert, og så kommer jeg som gjest, og så kommer Grace da som stjernegjesten vår på den episoden. Så heng med på AFPT sine flater, og så ses vi igjen snart. Ha det!